når en fra Lofotens mektige fjellmassiver reiser videre vestover, kommer en etter lange strekninger over åpent hav omsider til Røst. En øgruppe så langt ute i havet at den ikke engang er synlig fra det egentlige Lofoten. På de fleste kart ser Røst ut som noen små prikker bare. Men i virkeligheten er det mange hundre øer, en verden for seg, med 800 mennesker som vel utgjør den mest isolerte folkegruppe i hele Norges land. De fleste bor på et par flate øer, hvor høyeste punkt er 11 meter over havet. Lenger ute ligger noen stupbratte øer, så mange steder stiger nesten loddrett opp til 300 meter. Dette er de såkalte fuglefjell. Det er mest fiske røstfolket lever av. Men mellom svabergene gror gresset frodig, så det holdes også en del sauer og kuer. Kaldt og værhardt, som det er her i vinterstormenes tid, kan det være en ren idyll om sommeren, med sol døgnet rundt. På Røst blir til og med jordbruket drevet med båt. En må bruke båt, om det så bare er for å flytte kuene fra beite til beite. Sjøfugl er overalt, for her er noen av Nordeuropas største sjøfuglkolonier. Til og med på dørkarmer og vindusrammer har krykkjene bygget reder. Vi er nå i de første dagene i juli måned, og i gresset utover det flate Røstlandet kryr det av små dunøster. Der kommer Kjellen inn til redet sitt. Det er forresten den vi hører også. Og luften er fylt av et brus av sjøfuglskrik. Her finner vi overalt små unger av måse og terne, spove, kjell, ærfugl og mange andre. Måseungene forlater redet med en gang de er klekket, så snart de er tørre. I ukevis fremover gjemmer de seg mest i gresset og blir matet av de voksne. Fra ternemorsredet begynner ungen også å komme frem og se seg om i den store verden. Ærfuglmor legger seg til rette på sin myke edderdunsdyne. Det er disse dunene som er så verdifulle, og som folk er ute sanker inn for å få en liten ekstra inntekt. I uminnelig tid har ærfuglen på Røst vært fredet og vernet om, slik at den er blitt husfugl og nesten tam. Disse barna kommer for å se til en del ærfuglreder, for å finne ut om ikke eggene snart skal klekke. Så tam er ærfuglmor blitt, at hun finner seg i at barna tar frem egg under henne og lytter på dem, om det tikker inni. For hvis det tikker, er det tegn på at ungen holder på å hakke seg vei gjennom eggeskallet. Fra gammel tid har folk på Røst laget slike krypinn for ærfuglen. Kunstige redeplasser hvor de er beskyttet mot redeplyndrere som ravn og stormåse. På den måten lokker folk her ærfuglen til seg, slik at den bygger reder like omkring husene. Og nå er klekkingen i full gang. Ungene strever seg gjennom eggeskallet og ut i den store verden. De blir ikke lenge i rede, bare noen timer.
Så snart de tørre, følger de ærfuglmor på sjøen, og de har da ikke mer bruk for rede og dunene. Når rede forlatt, sanker fiskerne sammen de verdifulle dunene. Thorolf Mikalsen hadde laget seg denne innretningen for å kunne rense dunene for eggeskall, pinner og rusk og rask. Dette er ærfugl hannene. Med en helt annen fjærdrakt enn hunden. I sandbukta, like i nærheten av det huset jeg bodde i, holdt det til en fjordkobbe som jeg så nesten hver eneste dag, der den i timesvis svømmet omkring og koset seg i det krystallklare vannet. Denne ærfuglungen bare noen timer gammel, ute på sitt første eventyr, helt alene i den store, store verden. De stupbratte fuglefjellene er som rene storbysamfunn, med hundretusener av sjøfuglreder. Her treffer vi skarven, og særlig er det massevis av lundefugl. Lundefuglen er en av de arter som mest av alle hører havet til. Største delen av året er den ute på havet og helt uavhengig av land. Den holder til på fuglefjellene bare i den tiden den har redet. Krøkkene hekker i titusener i de bratteste stupene på Veddøya. Over 50 000 reder bare på denne fjellveggen. På en del fjellhyller ligger redene så tett at det blir plassmangel når ungene vokser seg større, og mange blir puffet utfor. En må så visst ikke ha anlegg for å bli svimmel hvis en vil ferdes i fuglefjellet. Rett som det er, må en famle seg frem etter fotfeste langs fjellhyller som ikke er stort bredere enn foten, og med brenningen flere hundre meter loddrett ned. Her er også fjellet sleipt og glatt av guano, så det kan lett hende ulykker. På de øverste hyllene holder lomvine til, elegant i kjol og hvitt, og på andre hyller de brennebbete alpene. Storskarven har rede på smale hyller i de mest utilgjengelige stup i fuglefjellet. Thoralf går forsiktig frem på de gressgrodde skråningene hvor lundefuglene har sine underjordiske samfunn. Disse fuglene er huleboere og har underminert gresstorva med sine lange tunneller og ganger. Noen av hulene er så vidt grunne at det går an å få tak i fuglen, men de fleste er flere meter dype. Innerst i tunnelen har den sitt eneste egg eller sin eneste unge godt beskyttet. Den har et komisk utseende, denne fuglen, som på grunn av sitt underlige nebb ofte kalles sjøpapegøye. Dette nebbet er et nyttig redskap når den skal lage sin hule. Den bruker det omtrent som en havesaks,
til å klippe seg vei gjennom gresstorva. Jeg har sett hundrevis av lundefugl komme tilbake fra sine fisketurer, hver gang med fem fisk i nebbet. Ofte har jeg undret meg over hvordan den får det til. Hvordan kan den fange nummer tre og nummer fire og nummer fem uten å miste nummer en og nummer to? Eggsanking i fuglefjellene hører til næringsgrunnlaget for befolkningen på Røst. Og det kan være livsfarlig i bratte stup som dette, hvor lomvi og alker har sine redeplasser. Her trenger man et sterkt tau, og minst like sterke nerver. Fra en temmelig flat topp er det her et stup på 300 meter loddrett ned i brenningen. De som sanker her har gjerne med en sekk som de etter hvert fyller med egg. For meg sto det som nesten utrolig at de kunne dingle i et tau og hoppe fra avsats til avsats uten å knuse eggene. Men med den øvelse disse karene har, går det forbausende bra. Og når jeg så dem samle fangsten, var det ikke mange som var knust. Når de sanket egg på avsatser hvor det var særlig mange egg, og det ikke var plass til alle i sekken, puttet de en hel del inn under genseren og til og med ned i buksene. Her er en av dem oppe på samleplassen og legger fra seg egg, så han kan få plass til flere og gå ned på nytt. Kommer en på et sted hvor det er særlig rikelig med egg, kan det være praktisk å ta seg buksen og bruke dem som en ekstra sekk for å få med seg riktig mange. Det er mye uvørn klatring her ute i fuglefjellet. For enkelte av de unge er det gått sport i det. De utfordrer hverandre og setter gladelig livet på spill for noen få egg. Alker og lomvi legger bare et eneste egg, og de ruger det stående ved å holde egget mellom lårene. En skulle tro fuglelivet her ute ville bli utryddet ved all denne eggsankingen. Heldigvis er det slik med sjøfuglen, at om det første egget blir tatt, har den evne til å legge et nytt, og det kan den gjøre både tre og fire ganger. Så der hvor eggsankingen drives med fornuft, behøver det ikke å gå ut over fuglebestanden. På Røst drives eggsankingen etter vedtekter som bygger på århundre gammel erfaring, slik at fuglebestanden holder seg. Stormåsen er også ute på eggsanking og stjeler fra sine naboer. Mange av disse eggene brukes til mat av den lokale befolkning på Røst. Men de fleste blir sendt inn til fastlandet og solgt i byene der, i titusener hver sesong. I Nord-Norge blir sjøfugleggene regnet som en stor delikatesse, langt bedre enn hønsegg, og betinger også en langt høyere pris. I den beste fiskesesongen, fra januar til april, blir store mengder av torsk hengt opp på tørkestativer. I juli er tørrfisken ferdig og blir tatt ned.
Helt siden forhistorisk tid har dette vært eksportproduktet fra Røst. I våre dager blir tørrfisken sendt til fjerne markeder langs Middelhavet og til Vestafrika. Jeg har allerede nevnt at innbyggerne på Røst vil er den mest isolerte folkegruppe i hele Norge. Men noen er mer isolert enn alle de andre. De to fyrvokterfamiliene som bor helt ute på Skomvær. Inntil båthavnen her ble utbedret for noen få år siden, kunne det i vinterstormenes tid gå ukevis uten annen forbindelse med resten av Røstbefolkningen eller med fastlandet, enn den fyrvokterne kunne få gjennom radiotelefon. På selve Skomvær er det gress nok til fôr for fire kuer. Da jeg filmet disse scenene var det litt etter midnatt, men familiene var fremdeles i fullt arbeide med å forhøye i hus mens det var sol og tørrvær. På denne tid av året er det liten forskjell på dag og natt her under polarsirkelen. Den viktigste høyånda foregår forresten ute i selve Fuglefjellet, og det er også der folk fra selve Røstlandet sanker det høyet de skal bruke til vinterfôr. På de bratte skråningene under Fuglefjellet gror gresset særlig frodig, fordi det er gjødslet av hundretusener av sjøfugl. Og her, hvor det er så bratt at det er vanskelig nok for slåttekaren å finne fotfeste, foregikk den underligste høyånd jeg noen gang har sett. Gresset ble presset sammen i baller med gammelt fiskegarn omkring, og så fikk det trille ned til fjæresteinene hvor båten ventet. For her skjer transporten til låven med båt. Jeg har tilbrakt noen herlige somre på Røst. Men jeg må innrømme at jeg her har vist bare solsiden av tilværelsen i denne verden for seg langt ute mot Nordishavet. Vi har ikke opplevd mørketid og ikke vinterstormene. Det harde livet når naturen viser vrangsiden. For mitt eget vedkommende er jeg takknemlig for mine sommerminner fra dette eventyrlandet i nord. For midnatt sol blant fuglefjellene. Og for vennskap med hardføre og gjestfrie mennesker som lever naturkreftene nærmere enn de fleste av sine landsmenn.